إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد. أخرج الإمام ابن ماجه رحمه الله تعالى في سننه بسند صحيح عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده. شارع إلسكدي مسلمير شارتين رب الله سبحانه وتعالى إسنن ابن ماجة إذن حديث سملينغن سم آر اندل آف دي سكس فيكتست أستشت حديث سملينغر إي إسلام أبو قتادة رضي الله عنه برتر إذن بوكن فرا رسول الله صلى الله عليه وسلم وحديث آر صحيح حديث آر نمر 1730. Profeten sallallahu alaihi wasallam snakker om Yawmul Arafah, den dagen som er insha'allahu ta'ala som skal begynne fra maghrib i dag. Yawmul Arafah som er den viktigste dagen av hajj. Fordi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa al-hajj wa Arafah. Yawmul Arafah er denne dagen som profeten sallallahu alaihi wasallam sier: særlig for dem som ikke utfører hajj, måtte Allah subhanahu wa ta'ala akseptere fra våre søsken i islam som er i Makka deres hajj og gjøre den lettere for dem. Amin. Men for oss andre som ikke er på hajj, vi har også en annen belønning vi kan tjene hos Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er ikke bare en belønning. Den ene er det som profeten sier i denne hadithen, er at jeg håper fra Allah subhanahu wa ta'ala at ved å faste yawm arafa, at det skal være en tilgivelse for 2 år. Det året som er snart ferdig. For yawm arafa er i dhul-hijjah. Og dhul-hijjah er den siste måneden i den islamske kalender. Så profeten sallallahu alaihi wasallam sier at ved å faste yawm arafa, ved å faste dagen i morgen, Allah subhanahu wa ta'ala belønner deg ved å tilgi deg for 2 år, et år som er snart ferdig, og det året som kommer. Og kjære muslimer, denne dagen av Arafah har så mye betydning i islam. Den første betydningen denne dagen, kjære muslimer, markerer en viktig historisk hendelse. En hendelse som skjedde forut denne verden. En hendelse som skjedde før vi kom til denne verden. For alle vi som ulema sier, i vår eksistens så går vi gjennom 5 eksistensfaser. 5 ulike typer av eksistens. Vi har den første eksistens som er i alamul arwah, når vi var sjeler. Og den andre eksistens er i alamul arham, når vi er i livmoren til våre mødre. Og den tredje eksistens er i dunya, som er denne eksistensen som vi er i. Og den fjerde, alamul barzakh, det er når vi gravlegges. Og den siste og den viktigste er al-akhira. Så når vi var sjeler, kjære muslimer, på en dag som Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala tok en høytidlig pakt med oss. Allah subhanahu wa ta'ala gjorde en veldig viktig avtale med oss. I denne preeksistensen som er forut eksistensen her i denne verden, Allah subhanahu wa ta'ala, hva er det han gjorde?
Når han skapte Adam alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala på mirakuløs vis, han tok alle skapningene, alle mennesker, alle etterkommere av han, Adam alaihi salam, som skulle leve på jorda. Allah subhanahu wa ta'ala tok dem fra hans rygg, alaihi salatu wa salam. Og hva gjorde Allah subhanahu wa ta'ala? Når Adam alaihi salam sto der i en fullkommen menneskeform, og når vi sto der med, ved siden av han i sjeleform, ikke som levende, som kropp, men i sjeler, det var en eksistens. Allah subhanahu wa ta'ala sier i sura nummer 7, vers 172, at Allah subhanahu wa ta'ala tok en høytidlig avtale med oss. En viktig pakt ble inngått mellom oss og Allah azza wa jall, og det er veldig viktig at på dager som Arafa, vi minner oss om denne pakten, og vi sjekker, fullfører vi denne pakten som vi har tatt med Allah subhanahu wa ta'ala når vi var sjeler. Og hva gjorde Allah azza wa jall? Ifølge dette verset i suratul A'raf, verset 172 igjen, Allah subhanahu wa ta'ala, etter å ha tatt alle disse etterkommere av Adam alaihi salam, og de var ved siden av han alaihi salam som sjel, Allah subhanahu wa ta'ala spurte alle sammen som var der, og det er absolutt alle mennesker som skal leve fra Adam alaihi salam sin tid, helt til det siste mennesket som skal dø i denne verden. Hva spurte Allah azza wa jall? Allah subhanahu wa ta'ala, han sier i Qur'an, وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ. Allah subhanahu wa ta'ala spurte alle mennesker der, أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ, er jeg ikke deres herre? Så يوم العرفة, kjære muslimer, يوم العرفة, يوم تذكير, يوم ألست, يوم عرفة bør være den dagen vi skal minne oss. Vi skal huske på Yawmu Alast, den dagen da Allah subhanahu wa ta'ala spurte enhver av oss, Alastu bi rabbikum, er jeg ikke deres herre? Og kjære muslim, den dagen når Allah gjorde dette her, når Allah spurte alle menneskene, det var ingen ateist den gangen, det var ingen mushrik, det var ingen som sa, å Allah, du finnes ikke, du er ikke vår herre. Alle sammen, de svarte, Bala, men du og Allah, jo, du er vår Herre. Og Allah, du er vår Herre, du er vår sanne Herre. Derfor ifølge islam, ethvert menneske, når han blir født inn i denne verden, han blir født med denne troen på at det er en Gud. Så Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa, Ma min mauludin, der ingen barn, der intet barn, unntatt at det barnet blir født på al-fitra, blir født på islam. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa li sa'il muslimin, fa astaghfiruhu innahu huwa al-ghafur rahim. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم سشارتين رب الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى فو إن داكسم يوم العرفة الله سبحانه وتعالى توك إن باكت مداي at du skal akseptere han som din herre. Og hva betyr det at Allah subhanahu wa ta'ala er vår herre, kjære muslim? Det betyr at Allah subhanahu wa ta'ala krever full adlydighet. Allah subhanahu wa ta'ala krever fra oss fullstendig underkastelse.
Allah subhanahu wa ta'ala, når han beordrer noe, når han sier noe, vi skal si som Allah azza wa jall lærer oss i det neste siste verset av suratul Baqara, vers 285, når Allah subhanahu wa ta'ala sier at de troende sier وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا. De troende sier, og Allah, vi hører på deg, وَأَطَعْنَا, deretter vi aldri deg. Men kjære muslim, du må spørre deg på en dag som Arafah, er du blant de som sier سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا, vi hører deg, og Allah, men vi går ikke etter dine ordre. Vi hører det, for alle vi, kjære muslimer, alle vi har hørt Allahs ord. Vi har hørt Koran, mye av Koran har vi hørt. Vi har hørt Allahs sitt siste sendebud, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hans budskap har vi hørt, men vi må spørre, behandler vi virkelig Allah subhanahu wa ta'ala som vår Herre, ja eller nei? For det er det som vi lovte han når vi var sjeler. Vi lovte Allah subhanahu wa ta'ala ifølge sura nummer 7, vers 172. Vi lovte Allah at vi skal behandle han som vår Herre, at vi skal adlyde han, at vi skal underkaste oss han, at vi skal elske han azza wa jar mer enn alt annet. Og dette er selve kjernen av islam. Og den andre tingen som Yawm Arafa bør minne oss, kjære muslimer, etter å ha minnet oss om den viktige avtalen vi inngikk med Allah azza wa jall, at vi skal adlyde han, at vi skal tro på han som vår Herre, at vi skal gi han den respekten Allah azza wa jall fortjener og krever fra oss. Den andre tingen som skjedde på en dag som Arafah, det er at Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, når han var i hans eneste hajj, og det som kalles for å være hajjatul wada', den eneste og avskjeds hajj. For etter den hajj, Muhammad sallallahu alaihi wasallam levde ikke for lenge. Det er at når han var i Arafah, og dere som har vært i Arafah, dere vet at Arafah, det er en liten oss. Det er ikke et fjell engang. Det er en liten oss som består av store steiner. Resten rundt hele Arafah, det er et åpent landskap. Det er åpne sletter. Så se for deg at profeten sto ved Arafah-fjellene. Og foran han, sallallahu alaihi wasallam, så var det et folkehav. Mer enn 100.000 sahaba, radiyallahu anhum, de var med Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Og tenk med meg, kjære muslim, tenk hvor glad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam var når han så det folkehavet som Allah subhanahu wa ta'ala hadde gitt han den gode nyheten, når han sa i suratul Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Virkelig, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i hans siste leveår, han så ikke bare en person bli muslim. Det kom en hel klan, en hel stamme som sa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Det kom bølger etter bølger av nye muslimer. Og nå var alle sammen, i hvert fall de som kunne det året, de var foran han sallallahu alaihi wasallam. Og akkurat den dagen Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jall sender Jibril alaihi salam med noe som ifølge noen ulema er noe av det siste som ble åpenbart av Koran. Ifølge andre ulema, de sier nei, faktisk det siste som ble åpenbart av Koran, det er den store påminnelsen som Allah gir i suratul Baqara ved vers 281, der han minner oss at «Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah». Frykt dere den dagen dere skal returnere til Allah azza wa jall. Men tilbake til Arafah og det folkehavet som var foran profeten sallallahu alaihi wasallam. Når profeten sto der, så åpenbarte Allah noe av det tredje verset, deler av det tredje verset
av sura Al-Ma'ida, sura nummer 5. Og hva sa Allah Azza wa Jal? Han sa, Al-Yawma akmaltu lakum dinakum, wa atmamtu alaykum ni'mati, wa raditu lakum al-Islam dina. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Allah subhanahu wa ta'ala åpenbarte til Muhammad sallallahu alaihi wa sallam at Islam er nå fullkommen. Islam er nå fullkommen. Allah azza wa jal bekrefter at Islam er fullkommen. Og at Allah subhanahu wa ta'ala er fornøyd for oss at Islam skal være vår religion. Igjen, kjære muslim, du må huske og du må spørre deg. Du som har blitt utpekt fra Allah azza wa jal, du som Allah valgte ut blant billioner, om ikke trillioner av mennesker som Allah subhanahu wa ta'ala har skapt og skal fortsette å skape. Tenk at Allah ga deg æren til å være en del av ummet til Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala presserte deg i generasjonen som skulle leve etter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, og du fikk Allahs åpenbaring fullkommen hele Koran. Ikke en eneste haraka kan endres fra Allahs bok. Glem ikke, yani, du kan tenke deg, hva med bokstavene, hva med en linje? Nei, det kan ikke skje. Og du har nå ifølge Allah fått også Islam fullkommen. Da må du spørre deg, kjære muslim, etter alt dette, etter den avtalen du inngikk med Allah azza wa jal før han sendte det her på jorda, og etter det Allah åpenbarte ved Arafa til Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hva har vi gjort med vår islam? Hva har vi gjort med vår islam, kjære muslimer? Har vi virkelig behandlet islam som denne største ni'ma Allah azza wa jalla har gitt oss? Har du virkelig tenkt, kjære muslim, at så lenge du har kalima, du har så mye å forvente fra Allah azza wa jalla, mens andre ikke har det? Hvis du ikke gjør noe av denne gaven Allah har gitt deg her og nå, når skal du gjøre? Er det når Allah subhanahu wa ta'ala sier, som han sier i suratul Qiyama, wa qila man raq, når det skal sies, hvem kan helbrede den døende personen? Hvem kan gi han noe medisin som kan få han til å leve igjen? Og det er ikke noe medisin som kan helbrede døden. Er det da man skal virkelig begynne å samle seg og samle energi og ville gjøre salat og ville komme nærmere Allah? Nei, døren er låst. Den dagen, kjære muslim, for enhver av oss, den kommer og kommer. For noen av oss, den dagen har kommet allerede, og de er ikke her. Men den dagen kommer, kjære muslim. Tenk deg, før du går tilbake til Allah, og Allah spør deg, det jeg åpenbarte i suratul A'raf, vers 172, hva gjorde du ut av den avtalen? Og det jeg åpenbarte til Muhammad sallallahu alaihi wa sallam i Yawmul Arafa, vers 3, nummer 3 i suratul Al-Ma'ida, hva gjorde du etter det? Alle vi kjære muslimer, vi må virkelig, nummer 1, takke Allah subhanahu wa ta'ala. Og for det andre, vi må gjøre noe ut av denne islam. Allah azza wa jal har virkelig velsignet enhver av oss. Og enhver som gjør noe av denne gaven Allah azza wa jal har gitt enhver av oss, si alhamdulillah. Enhver av oss har fått denne gaven, alhamdulillah. Enhver som behandler denne gaven som den skal bli behandlet, han har og hun har veldig, veldig mye å glede seg til den dagen man skal møte Allah azza wa jal. Og måtte Allah subhanahu wa ta'ala gjøre den dagen det beste av våre dager. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ja'alna min ibadika ash-shakirin ala ni'matil islam. Allahumma waffiqna li shukri ni'matil islam. Allahumma ahyina ala kalimatit tawhid وأمتنا عليها واحشرنا في زمرة الموحدين. اللهم فرج همومنا وهموم المسلمين. اللهم نفس كروبنا وكروب المسلمين. اللهم أغث أهل غزة. اللهم فرج عن أهل غزة. اللهم فرج همومهم ونفس كروبهم. اللهم انصروا اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن لهم عونا
عوناً ونصيراً ومعيناً وظهيراً. اللهم يا منزل الكتاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزم الأحزاب وزلزلهم. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اهدنا، اللهم اهدنا واهد آبائنا وإخواننا وأزواجنا وبناتنا وأبنائنا والمسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.